Her skal vi se litt mer på hvordan en kjemisk reaksjon skjer, dykke litt mer ned i detaljene. Vi starter med to røde og fire hvite, som er altså et oksygenmolekyl og to hydrogenmolekyler. Og det er ikke noe premie for å gjette at vi skal lage vann, men vi skal se litt nærmere på hva som skjer. Inni materialet, inni stoffet, så er det masse bevegelse hele tiden. Det er bevegelse hit og dit, rotasjon, de krasjer sammen på forskjellig måte, og det er den første betingelsen for kollisjonsteorien, nemlig at det er bevegelse og kollisjoner. Og så snurrer molekylene rundt seg selv også. Og det som skjer da er at noen ganger så kolliderer de på en sånn måte at de kolliderer gunstig. Nå er den tegningen av illustrasjonen her, ikke sikkert det er spesielt gunstig, en ganske enkel laget animasjon. Så hva som er gunstig og ugunstig, akkurat hvilken vinkel og så videre, det kan variere litt fra molekyl til molekyl også. Men på en eller annen måte så må de treffes sånn at atomer slås løs fra hverandre. For det handler jo om kjemi, bindinger brytes og nye bindinger dannes. Det er det som er kjemiske reaksjoner. Så vi ser for oss her nå at to hydrogenatomer gjør å slå løs et oksygenatom. Det vil ikke skje akkurat sånn, men prinsippet er der. Så vi også må ha det som vi kaller for geometrisk gunstige støt. Det må treffe på en sånn måte at reaksjonen kan starte. Og så er det et par betingelser til, nemlig at vi har høy nok aktiveringsenergi. For sånn som vi så på en video før her, så starter vi da på et ganske lavt energinivå med molekylene. Altså vi starter med rene grunnstoffer i det tilfellet her. Og så skal vi opp på det høyeste nivået her, som da er aktiveringsenergien. Og for å komme dit, så finnes det for så vidt flere måter. Vi skal se litt på hvordan molekylene i materie oppfører seg. For hvis vi plotter fart til molekylene, så vil vi, hvis vi dykker ned i stoffet, så vil vi se at noen molekyler fyker fort av gårde, noen beveger seg forholdsvis sakte. Det er en sånn fordeling. Og hvis vi da starter ved romtemperatur, som er temperatur på 293 Kelvin cirka, og dette her er oksygenmolekyler, så har vi en kurve som ser sånn ut. Det kalles en Maxwell-Boltzmanns fordeling, og det er en matematisk tilnærmet kurve, en matematisk tilnærming til virkeligheten, kan vi si. Vi ser at det her ligger toppunktet på den kurven her, på ikke så langt unna 340 meter per sekund, som jo er da lydfart i luft. Det er fordi at gjennomsnittsmolekylene i lufta rundt oss beveger seg med omtrent den farta. Og det er den farta som er med å bære lyden fremover. Hvis vi så øker temperaturen, for eksempel til 900 Kelvin, så forskyves dette bildet mot høyre. Det vil si at gjennomsnittsmolekylene får mye større fart, eller får større fart. Og vi ser at for eksempel over ca. 1000 meter per sekund, hvor det nesten ikke var noen fra i forrige temperatur, så er det plutselig en god andel. Og vi ser at hvis vi øker til temperatur på 1800 Kelvin, så er det plutselig, ser det ut som at mer enn halvparten av molekylene beveger seg i mer enn 1000 meter per sekund, og en del også som er i over 2000 meter per sekund. Det er altså en fordeling. Men det er også noen som beveger seg sakte her når temperaturen er høy, men de første som reagerer da, det er de som beveger seg forholdsvis fort her. Og da har vi kommet opp på det energinivået som vi kaller aktiveringsenergien, altså så mye som skal til for å få kjemisk reaksjon til å skje. Det som er oppå der kaller vi ofte for et aktivert kompleks. Det betyr at vi har de atomene, molekylene som skal til i den kjemiske reaksjonen, og så har de begynt å løsne fra hverandre, og det har begynt å bli dannet nye bindinger. Det vil si at vi er på et høyt energinivå, altså vi har tilført så mye energi at vi har begynt å rive atomene fra hverandre. For det er akkurat det energien gjør, den bryter bindinger, sånn at nye bindinger kan dannes. Og etter reaksjonen så detter vi ned på det nivået her, som i den kjemiske reaksjonen her, da, så er jo energinivået lavere etterpå enn før. Det er også en exotermreaksjon. Det betyr at den frigjør energi, så når reaksjonen skjer, så vil den da sette i gang en kjedereaksjon, gjøre at flere molekyler spaltes, og det dannes flere vannmolekyler. Så da har vi altså tre betingelser for kollisjonsteorien. At det faktisk er bevegelse og kollisjoner, det er det i
alt materiale. Og så det disse støta som må være geometrisk gunstig nok, og så må det være høy nok bevegelsesenergi, altså stor nok bevegelse til at de faktisk kan krasje. Og de krasjer hele tiden. Antageligvis det sånn at de fleste kollisjonene blir ikke noen kjemiske reaksjoner, men noen ganger smelter de så tett sammen, vi får dannet det aktiverte komplekset, og vi har i vårt tilfelle fått dannet to vannmolekyler.